I denne filmen skal vi se nærmere på fenomenet fotoelektrisk effekt, og i den forbindelse så tar vi utgangspunkt i formel E lik KF, som ble introdusert av Max Planck på slutten av 1800-tallet. Og den formelen bryter lyset ned i små partikler, små kvanter eller fotoner. Der hver sånn lyspartikkel eller hvert foton har en energi gitt ved H, som er Plancks konstant, og som er sånne faste tallverdi, 6,63 ganger 10 minus 34. Og så har vi frekvensen til lyset. Og det skal sies da at når Max Planck introduserte denne formelen, så gjorde han det for å gjøre en del matematiske beregninger han drev på med litt enklere. Men det var på en måte ikke sånn at han så for seg at lyset virkelig kunne brytes ned i små partikler. Men akkurat den tanken ville etter hvert Einstein forfølge når han da skulle forklare fenomenet fotoelektrisk effekt. Og det var et fenomen som hadde blitt observert av Heinrich Hertz i 1887, og det handlet rett og slett om at hvis vi har en elektrisk krets her, hvor vi har et ampermeter, og så har vi et vakuumrør med en katode og en anode, og i utgangspunktet, hvis det ikke er noe mellom de, så vil det ikke gå noen strøm. Det er som om strømmen er brutt. Men så fant man ut at hvis man sendte lys mot katoden, så kunne plutselig strøm begynne å gå. Og det måtte jo innebære da at dette metallet ved katoden sendte ut elektroner. Men hvorfor gjorde det det? Og det var det Einstein begynte å studere nærmere. Og hvis man da tok utgangspunkt i det elektromagnetiske spekteret her, så ser dere det at rødt lys, det har en bølgelengde på 700 nanometer. Og blått lys, det ligger rundt 400 nanometer. Og hvis jeg nå åpner MacType, så kan jo jeg først minne dere på en formel dere lærte på VG2. Det var det at hastigheten til lyset, eller en bølge generelt, det kan gis som frekvensen multiplisert med bølgelengden. Og det betyr da at frekvensen kan gis som lyshastigheten delt på bølgelengden. Så hvis vi har formel E lik KF, så kan vi egentlig skrive den da som H ganger C delt på lambda. Og da ser vi at det vi har her oppe, det er jo Plancks konstant, som er 6,63 ganger 10 minus 34 joulesekund. Og så har vi lyshastigheten, som er 300 000 km per sekund. Så vi har en konstant oppe. Her nede har vi bølgelengde, og så har vi energi. Og da ser vi at jo større bølgelengde vi har, jo mindre energi har vi. Og hvis vi nå skal regne ut energien til for eksempel rødt lys, da blir jo det som å ta 6,63 ganger 10 opphøyd i minus 34, ganger 3 ganger 10 opphøyd i 8. Da har vi Plancks konstant av lyshastigheten. Og rødt lys, det er, da kan vi si ca. 700 nanometer. Ganger 10 opphøyd i minus 9, og alt dette er jo hjul. Da skal vi ta og åpne opp Mathematics. Så da blir det 6,63 10 opphøyd i minus 34. 3 ganger 10 i 8. Så deler vi på 700 ganger 10 opphøyd i minus 9. Og da får vi her 2,84 ganger 10 minus 19. Og det var rødt lys. Og så kan vi gjenta da hele prosessen for blått lys. Og da bare gjør jeg slik.
Flott. Og da kan vi erstatte 700 med 400. Og hvis jeg går opp her da, så erstatter jeg 700 med 400. Og da får jeg 4,97, altså ca. 5 ganger 10 minus 19. 5,0 ganger 10 minus 19. Så jeg ser da at blått lys, det har mye mer energi enn rødt. Og hvis vi da vender tilbake igjen til dette med fotoelektrisk effekt, det som var så spesielt var jo at Einstein da så at hvis du i stedet for å sende vanlig hvitt lys, alle lysets farger, hvis du da sørget for å sende kun blått lys, så kunne du oppleve at elektroner ble slått løs, men hvis du sendte rødt lys, så skjedde det ingenting. Og det fortalte han at det fantes en eller annen grense hvor vi plutselig hadde nok energi til å rive løs elektroner. Så det er det som er hele clouet. For at lys skal kunne slå løs elektroner i et metall, så må lysfrekvensen være minst like stor som grensefrekvensen for metallet. Og da kom han etter hvert opp med sin fotoelektriske formel, HF er lik W pluss EK. Og denne HF-en her, den stammer rett og slett fra Plancks konstant. Hvis jeg går kjapt tilbake til den, Plancks konstant er lik HF. Så energien vi har med å gjøre, den er gitt som HF. Og den energien er lik W, som er det arbeidet som trengs for å rive løs et elektron. Og så er det sånn at all den ekstra energien vi har i tillegg, den går med på å gi elektronene kinetisk energi. Så hvis vi tenker oss da at vi har lys med en frekvens som akkurat matcher denne grensefrekvensen, da har vi en situasjon hvor all energien til lyset går med på å rive løs et elektron. Og da blir det ikke noe bidrag til kinetisk energi. Men hvis vi har, hvis vi for eksempel sender blått lys, og det har en energi som er mye mer enn det vi trenger, så vil det meste gå med til løsrivingsarbeidet, men så vil på en måte det som er igjen da i tillegg, det vil gå med på å gi elektronene som er revet løs kinetisk energi. Og den ligningen dere ser her, den gav Einstein Nobelprisen i 1921.